Kort opp tøylene og vær litt tøff mot han. Han skal høre etter nå. Ta tak i rumpa hans. Nødt til å minne han om at han skal jobbe. Kom igjen, pass på her. Ta tak i rumpa hans. Han skal ikke få til... Ikke her, kom igjen. Ekstra tøff mot han her, for han vil gjerne slå fra når han kommer hit. Ikke gi han lov til å slå fra. Sånn, ja. Ah, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Ta tak i han. Og så tar han ned i skritt. Og så kan han få lange tøyler.